Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på kilder, historiebevisst og sammenhenger. Dette inngår i serien Utforske fortiden ved å stille spørsmål og innhente, tolke og bruke ulikt materiale for å finne svar. Vi starter med en liten film. En gang så fant jeg en rotte, et rotteskjelett på en middelalderutgravning, hvor man da i senere tid tror at det sannsynligvis kanskje kan ha vært en pestrotte fra Svartedauden. Og sånne ting synes jeg er kjempegøy. Det å være litt mer i kontakt med historien og finne ut av hvordan vi som mennesker har levd, og hvordan livet har vært opp gjennom forskjellige stunder i historien, rett og slett. Jeg tenker at det å utforske fortiden gir ikke oss nødvendigvis noen lærdom i dag, men det gir et perspektiv på vår egen tid. Og når vi fortolker fortiden, så gjør vi det jo delvis ut fra fortidens egne premisser, men vi gjør det ut fra spørsmål som vi har i dag og interesse vi har i dag. I historiefaget så snakker vi gjerne om kildekritiske begreper som primærkilde og sekundærkilde, levning og beretning. Primærkilde er den kilden som historikeren bruker primært for å svare på spørsmålet han eller hun har. En sekundærkilde er det historikeren bruker sekundært eller da i tillegg til denne primærkilden eller primærkildene. Når det gjelder levning og beretning, levning er et begrep som kanskje ikke gir mening i dag, men man kan tenke seg at levning egentlig handler om rester, en rest fra fortiden, og som sagt, alt vi har fra fortiden er rester eller levninger. Historikerne snakker om talende og ikke-talende kilder. Men det er bare talende kilder som vi kan bruke som beretninger. Talende er skriftlige kilder, eller det er lyd, bilde, eller et minnemateriale hvis man har et intervju med noen, og så skriver man ut det intervjuet etterpå, så kan man vurdere dette som talende. De ikke-talende kilder er gjenstander, det er fotografier, bilder, det er kart for eksempel. Og nå står vi i Nasjonalbibliotekets kartsenter. Og da kan man jo spørre seg da, hva slags spørsmål kan vi bruke disse kartene fra 1500-tallet til å besvare? Og det som er interessant med disse kartene, her blant annet av verden, er ikke nødvendigvis at disse kartene kan si oss hvordan verden var på 1500-tallet, men hvordan man forestilte seg og så på verden. Nå er vi på utgravningen av Gjellestadskipet. Sist gang det ble gravd ut et vikingskip i Norge var i 1904, så det er en god stund siden. Så det vi har funnet nå, det er faktisk restene etter et sånt vikingskip. Vi prøver å bevare de tingene vi finner, og muligens finner når vi kommer lenger ned. Måten vi gjør det på er at vi prøver å holde jorda våt så mye som mulig. Det er fordi at det verste som kan skje med gammelt treverk er at det tørker. Det vi finner når vi jobber i felt, altså disse sporene etter menneskene som har vært der og gjort disse forskjellige tingene, det kalles arkeologisk materiale. Det kan både være flekker og fargeforskjeller i jorda, som for eksempel det med dette skipet her. Det kan være spor etter stolper, hvor selve stolpen er borte, men vi ser at her har det stått en stolpe. Og så kan det være mer fysiske, faktiske ting som er igjen. Som en av de tingene vi finner veldig mye av på denne utgravningen, det er jernnagler som rett og slett har festet skipet og holdt det sammen. Jeg er opptatt av profesjonalisering av husarbeid. Spesielt er jeg opptatt av spørsmålet hva var gyldig husmorkunnskap på 1800- og 1900-tallet og endret det seg i denne perioden. Skal jeg svare på det, så kan jeg gå hit til Nasjonalbiblioteket, og jeg kan se sånne håndbøker som ble produsert for husmødre. Og jeg kan studere dem med blikk for mitt spørsmål, hva ble ansett som gyldig kunnskap for husmødre å ha. Men hvis jeg er opptatt av hvordan husmødre identifiserte seg og brukte denne kunnskapen, ja, så kan jeg ikke bruke dette som primærkilde. Og da har jeg valgt en helt annen type kilde, og det er en dagbok. En skrevet av min mormor, da hun var husmorskoleelev
i 1938, og her skriver hun dag for dag hva hun lærte og sine refleksjoner om det. Når vi vurderer historiske kilder, så er det viktig å sette de inn i denne sammenhengen. Alle disse bøkene jeg har her, de er levninger eller rester fra en fortid. Skal vi ta stilling til de som beretninger, så må vi stille spørsmålet. Hvem laget de? Når ble de laget? Og med hvilken hensikt? Først da kan vi ta stilling til hva den beretter. Først og fremst så graver vi jo det vi skal grave, men det viktige også da er å samle opp all den jorda som vi graver. Så går vi da ut hit, og så siler vi altså gjennom alt sammen for å se om vi finner ting som vi gikk glipp av når vi gravde. Ja, jeg fant faktisk noen små jernbiter her, så det var veldig gøy. Så her har vi en liten jernbit, som den er for liten til at jeg klarer å si hva det er for noe, men det er i hvert fall laget av jern. Så her nå så har jeg det som er igjen av en jernnagle. Så den har trolig sittet fast i skipet og rett og slett vært en av de tingene som har holdt to planker på plass. Vi ser at det er en nagle fordi hodet her er ganske rundt og stort, og så blir det tynnere nedover. Det er en tolkningsprosess, som vi kaller det, som skjer hele tiden. Og det som er viktig også er at vi arkeologer anerkjenner at alt det vi finner, og alt det vi tolker, det vil si hva det er for noe gammelt der, hva det er, hvorfor det er akkurat her, hva det kan ha blitt brukt til. Det er tolkningen vi gjør basert på den tiden vi lever i akkurat nå. Historisk kunnskap er ferskvare. Fortiden har skjedd, men med fortolkninger av den fortiden, den endrer seg kontinuerlig. Fordi vi har andre spørsmål og interesser i dag, enn de som kom før oss, og de som kommer etter oss. Når man forholder seg til kilder, så kan man tenke som en detektiv. Hvis dere ser til venstre i dette skjemaet her, så er da historiske fremstillinger og undersøkelser består av å anvende spor, rester eller levninger fra fortiden i et samspill med historien. Og kildene blir derfor et talerør mellom fortiden og nåtiden, og det eneste håndfaste element man kan støtte seg til hvis man skal hevde noe om fortiden. Vi skiller kildene mellom levninger og beretninger. Som sagt, det viktigste her er da det vi kaller primærkilder. Og det er den eldste bevarte kilden som vi sitter med. Den kan for så vidt brukes som levning og beretning. Det neste er sekundærkilder. Og det kan være en lærer eller en historiker som skriver en bok basert på primærkildene. Når det gjelder beretninger, så skiller vi gjerne mellom normative, altså de som er knyttet for eksempel til lover, og så tekster som da sier noe om fremtiden. Eller beskrivende, eller det vi kaller kognitive, som er mer da for eksempel som en dagbok, også at man beskriver ting i fortid. Når man studerer historie, så kan det være viktig på en måte å skille mellom politiske, økonomiske, naturlige, sosiale og kulturelle og teknologiske forhold, også kalt pønsk. Det finnes også andre varianter av dette her. Når vi da på en måte går inn i historien, for eksempel politisk, så er det da disse spørsmålene her som eventuelt er aktuelle. Altså, hvem har makt til å vedta lover og regler og til å fordele goder, plikter og rettigheter? Hvordan blir samfunnet styrt? Hvor mye frihet har ulike samfunnsgrupper? Hvor mye politisk innflytelse har ulike samfunnsgrupper? Er det konflikter internt eller med andre samfunn? En annen måte å se det på er da økonomisk. Eksempelvis, hvordan skaffer man seg mat?
Hvordan utnytter man naturressursene? Hvordan er ressursene fordelt? Hvilke næringsveier er viktige? Og hvordan drives handel? Vi kan også se på dette kan si, ut fra naturlige forhold. Altså, hvilke naturressurser finnes? Det preger jo veldig mange samfunn. Hvordan påvirker landskapet samfunnet? Er det kupert? Er det flatt? Hvilken betydning har klima og været? Og hvilken betydning har naturkatastrofer? Eller vi kan se det på sånn sosiale forhold. Altså, hvordan lever mennesker sammen i samfunnet? Er menneskene delt i ulike grupper? Har gruppene ulike rettigheter og plikter? Hvordan er levekårene for de ulike gruppene? Hvilke kjønnsroller finnes? Hvordan er befolkningsutviklingen? Eller kulturelt, for eksempel hvilke religioner, livssyn, skikker dominerer i samfunnet? Hvilke verdier og idealer er viktige? Hva er synet på hva som er rett og galt? Hva slags utdannelse gis, og hvem får den? Hva slags kunst og andre kulturuttrykk er viktige? Har samfunnet kulturelt mangfold, eller er det en kultur som dominerer? Finnes det kulturelle konflikter mellom ulike grupper? Eller til slutt teknologisk. Altså, hvilke redskaper og metoder blir brukt i produksjon av energi, mat og andre varer? Hva slags våpenteknologi finnes? Hva slags teknologi brukes til transport og kommunikasjon? Dette er da på en måte innfallsvinkler, og det kan være veldig gunstig å se, i hvert fall på en større periode, basert på disse pønsk-modellene.